sammen, og velkommen til Clash Royale. Og det er mandag, og nok en dag, en fin start på uka. La oss starte. Vi må alltid begynne med lykke til med en hashtag tommel opp. Vi begynner med barbarer, isolder, kjempe og sapp. Han kjører en sånn der dekk han nå. Han er skikkelig irriterende, han der. Ja, du tror det der hjelper? Åh, holy shit. Hvorfor driver han med en sånn der dekk der, da? Jeg hater folk med X-Bow, så det vil si at han har X-Bow. Men det er greit. Minepekka. Han kommer sikkert til å sette ut en X-Bow til. Han får jo ned min venstretårn med allerede. Jeg har ikke noe jeg kan countere den med. Det er litt irriterende, men han har i hvert fall ildkule. Det har egentlig jeg også, men la oss se hva han gjør. Han setter en X-bue der, han da. Så, X-bue. Da får vi ta og prøve å være litt smart. Kommer han sikkert garantert med en sånn der igjen, ja. Det var jeg regnet med. Men vi får i hvert fall prøve å få han. Nei, tydeligvis ikke. Der kommer Zap. Ok. La oss ta litt ekstra eleksi her. Bare for å få pushet. Han kommer sikkert til å bruke eleksi på høyre. Nei, expo på høyre side eller noe. Vi får håpe han ikke gjør det. Så du gjør det på venstre side. Han setter den der, ja. Da har han nok en gang en ildkule. Nei, ildkule, men da gjør vi bare sånn vi da. Bare for å håpe på at skal vi se. Hvis vi da timer litt nå. Og så timer vi den der. Og så bruker vi Zap der, bare for å bruke den. Kom igjen nå. Kom igjen nå, vi må bare få freeze den. Og så må vi ta inn den, og så må vi ta den. Ah nei, han tar den. Nei, jeg kommer ta begge to her. Det er ikke bra her. Ja, vi ser her. Vi må bare tenke litt hvordan vi må gjøre dette. Vi må få pushe han ganske greit inn i midten. Det er egentlig, ja, der kommer den der. Sånn. Så lenge jeg får pushet han greit nok inn i midten der, så er jeg fornøyd. Kom igjen, kom igjen. Kanskje vi vinner der. Åh, ja da. Sorry, altså. Bra spilt. Kamp nummer to. Lykke til med en hashtag tommel opp. Boop. Hva skal vi bruke i dag? Jeg tenker at oi, baby dragon. The baby dragon har nå kommet. Så da setter vi den der. Setter vi den der. Og så må vi bare sette deg. Kebum. Og så kan vi bare ta og gjøre sånn. Kebum. Og så får vi ta og sette den der. Der, vet du. Nå må vi bare ta og få litt elixir. Oi, han kommer med barbarer han også, ja. Nei, men smart. Da må vi bare sette den der. Og så setter vi den der. Og så setter vi de bak der.
Nei, det var ikke helt det jeg ville, men den går ned. Kan jeg få lov å sette ut min babar-hytte nå? Så setter jeg stor pris på det. Han må jo komme med en heks. Da kjører han sikkert samme taktikk som han gjorde i stad. Skal vi se. Hvis vi da bare lader opp litt grann der. Er den babaren der klarer vel nesten å ta... Ok, han tar ut den der. Det er greit. Han bomma. Ok. Da gjør vi sånn. Og så må vi bare ta og... Nei, nå har musen blitt disabled. Det er ikke bra. Klarer jeg i hvert fall å gjøre sånn der? Tidsnok? Nei, det gjorde vi ikke. Det var jo så klart en ridder opp i alt dette her. Baby dragon. Kom igjen nå. Hvis vi bare setter den der. Barbarer mot barbarer. Hvem er det som vinner? Han hadde veldig høye barbarer. Sånn ekstremt høye da. Da gikk de barbaren ned i hvert fall. Nå treffer han sannsynligvis den der. Jeg skjønner ikke hvorfor han går på det der, men det er greit. La oss bare ta og zappe de der. La oss bruke pil og bue. Og så bruker vi den der. Og så bruker vi bare der. Skal vi det. Dette kan bli en jevn kamp, faktisk. Ja, ok. Han kjører den der. Og så kjører vi den der. Så der. Treffer vi det riktig nå, så er det bra. Takk. La oss pushe der, da. Skal vi se. Det ser ut som det blir kanskje en... Så å si en ganske jevn kamp, faktisk. Kan være til jeg klarer å komme meg igjennom alt dette her. Det hadde vært snilt. Neida. Kom igjen nå. Sepp. Holy shit. Bra spilt. Det var egentlig det jeg skulle skrive. Veldig bra. Jeg vant i siste lisen. Og vi fikk en gang... Vi fikk en gang en gullkiste. Og jeg mente å si jeg vant i siste liten. Jeg tror jeg sa litt feil, sa jeg. Da kan vi be om litt kort, for jeg trenger barbarer. Så da finner vi barbarer. Barbarer, hvor er du, hvor er du, hvor er du? Hvor er du egentlig? Har jeg gått forbi den? Holy shit, der var den. Kaboom! Da tenkte jeg å avslutte episoden for i dag. Jeg håper du likte den. Ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du er noe lurer på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi da blir du en del av linselysene. Så snakkes vi, så får du ha en riktig god mandag. Ha det bra.